Hei dere, i dag skal vi vise dere hvordan dere kan lett gå inn på Kahoot. Som dere ser her da, er det Kahoot-appen på iPaden deres. Dere kan trykke på den. Da vil siden deres se sånn her ut. Midten på skjermen så står det Enter PIN Code. Der nede. Her skal du da taste inn koden du får enten via Teams, eller via stream. Du da skriver inn koden, så kommer du videre. Der vil jeg at du skal skrive navnet ditt. Sånn som dette, Mats Fredrik, og da er du inne. Da må du bare fortsette å se på streamen for å vite spørsmålene. Hvis du ikke har appen, så kan vi spille Kahoot via Safari. Da trykker du på Safari på iPaden din. Så trykker du på søkefeltet helt øverst der, skriver kahoot.it, og så enter for å søke. Her skal du også da skrive inn koden, som du får enten via Teams eller Stream. Skriv inn navnet ditt, som jeg har gjort her. Etter man har skrevet inn navnet sitt, så er det lurt at dere da følger med på streamen, sånn at dere får vite spørsmålene. Ha en fin dag videre, dere, så ses vi på stream.